Dirigenter, kjære landsmøte. Norsk verdiskaping på norske ressurser er et innholdsrikt dokument som berører mange temaer. Det er viktig for Senterpartiet å ha en klar politikk på dette. Bioøkonomi er et tema som opptar Trøndelag og Namdalen for tida. Det er et litt nytt begrep, men innholdet er kjent. Som rapporten sier, så er det viktig at en satser innenfor bioøkonomien, og at en har risikokapital også i distriktene for å få til satsinger innenfor bioøkonomi. Bærekraftig utnyttelse av bioressurser har vi holdt på med lenge, gjennom havbruk, skogbruk, utmarksnæringer. Men dette landet har muligheter til å gjøre mye mer av verdiskapingen og få nye produkter ut av kjente råvarer. I den senere tid så er det blitt større fokus på bedre utnytting av restprodukter. I et klimaperspektiv så er det bare riktig og viktig at en i større grad søker å utnytte restprodukter fra en verdikjede som ressurs til en annen verdikjede. Med ny teknologi og stadig ny kunnskap på området så er det store muligheter for det. Eksempel kan være slam fra oppdrettsnæringen, som kan vise seg å være en ressurs i andre verdikjeder. Vi har sett oppslag på tømmerstokken, som ved hjelp av teknologi og biologi blir laksefôr. Det jobbes aktivt med å redusere utslipp både fra hav og landbruk, og det ligger et potensiale i bedre samhandling mellom blå og grønn sektor. Og det skal vi få til innenfor bioøkonomien. Gjennom teknologiske løsninger så kan en også være mer treffsikker i produksjonen og redusere utslipp på den måten. Her er det gode eksempel innenfor landbruket på det. En bedre utnyttelse av maten vi produserer er faktisk også et viktig fokus. Det er ille at fullt utbrukbar mat, som for eksempel brød, blir avfall fordi at vi ikke spiser daggammelt brød. Eller at vi kaster grønnsaker som ikke har rett form og størrelse for innpakninga. Dette er også en del av det som vi må se på innenfor bioøkonomi. Mange bedrifter gjør en god innsats for at ressurser skal utnyttes. Det er gledelig når Credo, en restaurant i Trondheim, i tillegg til å få en velfortjent Michelin-stjerne, også får pris for bærekraft. For det at de utnytter lokale råvarer og har et bevisst forhold til utnyttingen av de råvarene de har tilgjengelig. Og gode landsmøte, jeg er også glad for at den fremhever betydningen av et godt utdanningssystem for verdiskapningen i fremtiden. Rett kompetanse må til for å forvalte og utnytte naturressursene. Vi må ha forskning på relevante problemstillinger, og vi må ha risikovillig kapital som tør å utnytte ressursene og utvikle nye produkter innenfor bioøkonomi. Her må det jobbes aktivt for å legge forholdene til rette for verdiskaping på norske ressurser. Fremlagt notat er et godt grunnlag for videre politisk arbeid for Senterpartiet. Takk.